Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med en 6000 spesial, og det er helt sinnssykt at jeg nådde 6000 av venta. Tusen hjertelig, hjertelig takk for at jeg nådde det skjære med denne ventallet, og det er dritsvært. Det er et supersort telefon for min del. Så for noen uker siden, så spurte jeg dere om dere kan stille meg noen spørsmål på Snapchat, og der fikk jeg inn veldig mange interessante spørsmål som jeg da skal svare til dere i videoen her, som er en sånn tusen takk for 600 venta. Det har tatt veldig lang tid for meg å klare å produsere denne videoen her, siden jeg har vært veldig opptatt for tiden nå, men nå har jeg da en søndag hvor jeg ikke skal gjøre noe, så da har jeg god tid på å lage denne her. Så første spørsmålet, det er at jeg spør dem om hvor jeg kommer fra. Og jeg kommer fra Trondheim. Jeg kommer fra rett og slett med Lerkendal. Så kanskje blir mye ut på Lerkendal en eller annen gang, sammen med andre fra Norges minste sånn. Så det blir i hvert fall drittsillig. Neste spørsmål, så spør de om hvilken hårskjelle bruker du. Når det kommer til hvilken hårskjelle jeg bruker, så bruker jeg alt mulig rart. Jeg har brukt Nati, jeg har brukt ID, jeg har brukt Hockey, jeg har brukt Brylkrim, jeg har brukt Silky Send Signal, jeg har brukt Mitch, jeg har brukt Crew, American etter annet, og nå så bruker jeg Ref 534. Det passer ganske bra. Så jeg er ikke ofte fornøyd med håret mitt, for å si sånn. Alright, så da går vi videre til nytt spørsmål på hvorfor jeg startet med YouTube. Og dette er kanskje et ganske interessant tema som veldig mange ønsker å vite, om hvorfor YouTuberen deres startet med YouTube. Og jeg startet med YouTube på grunn av at jeg var veldig interessert i det her med film og foto og lyd og lys og hele pakka her. Jeg har alltid vært ganske interessant i det. Veldig interessant i spill. Jeg kan godt kalle meg en spillnerd, egentlig. Jeg har aldri hatt noe kjempe-PC, jeg har aldri hatt noe sånn kjempebra ting og masse penger til å starte med spill, så jeg har alltid vært, i barndommen min, vært til noen andre, ikke alltid i klassen min, men til noen, det er litt komplisert å forklare det, men til oldemoren min, så de hadde noen leieborda under der, så de begynte å spille da Mario Super Galaxy på Nintendo 64, tror jeg, og sånn da. Nei, det var GameCube, var det. Så der begynte i alle fall min spillhobby, hvor jeg da spilte Super Mario i mange år, og så fikk jeg meg en laptop, hvor jeg spilte Minecraft Desk på nettbrowseren deres, før hele spillet på lunsjen hadde kommet ut, for PC-en min var bra nok til å spille. Men jeg har egentlig spilt Minecraft helt siden da. Så har jeg også vært ganske interessert i å ta opp film av Minecraft og sånn, så da egentlig balla det litt seg på. Jeg synes det var ganske artig å lage Minecraft-film og sånn. Kanalen min skulle egentlig bli en sånn cinematic Minecraft-kanal, bare med norske stemmer. Men det ble ikke av, så derfor laget jeg spillvideoer i stedet for. Og det trivet seg stort med, så der begynte egentlig alt sammen, og derfor har jeg startet med YouTube. Og hvem inspirerte deg med å starte med YouTube? Det var egentlig ingen som inspirerte meg. Jeg synes egentlig det var ganske artig, for jeg så ikke på så veldig mange YouTuberer egentlig før jeg begynte med YouTube. For når jeg begynte med YouTube så var jeg egentlig ganske liten. Jeg tror jeg begynte med sånn, og begynte å redigge mine videoer sånn i 10-12 års alderen. Men jeg laget ut på YouTube, jeg laget det bare for meg selv og sånn, for at morfar tok veldig mange bilder, for han var veldig mye ute og reist rundt om i verden. Så sette jeg sammen det til noen filmer, og med noen spesielle effekter og musikk og sånn. Så ble det noe sånt til det, og så fikk jeg med naboen min som ble tatt med her, så laget vi våpen av kartonger og teip, og laget skytefilm av det, så sånn startet det. Og hvem er min favoritt-youtuber? Min favoritt-youtuber, det er en superkul person som heter Casey Neistat. Et eller annet med den bloggen han gjør, som jeg digger. Jeg har ingen anelse på hva det er, men jeg bare digger å se på han. Det er dritkult. Så kjenner du et nytt spørsmål på hvorfor har du blitt så flink til å bygge? Og jeg har nå bygget i halvt år kanskje, et år cirka,
Hvor alle sammen har starta på hvor du starter med bare et firkantet hus. Med bare med woodplanks. Jeg var jo der sjøl for mange år siden tilbake. Men så syns jeg det var litt artigere å bygge litt mer sånn stiligere hus. Utforske litt det sjøl. Finne min egen stil. Og så ble det noe til det, egentlig. Hvor jeg bygde så veldig mye på YouTube. Så veldig mye på YouTube, faktisk. Jeg tror jeg har mye mer timer på å sitte og se på YouTube-videoer, bygge tutorials og inspirasjoner fra Planet Minecraft enn jeg har av å bygge i Minecraft bare på en world. Så det har jeg. Nytt spørsmål, så spør de om har jeg noen kjæledyr. Og ja, jeg har en gordonsæter som heter Tya. Det er min beste venn, for å si sånn. Eller beste venninne, for at hun er jente. Og nytt spørsmål, hva er ditt mål med YouTube? Mitt mål med YouTube, det er å lage supergod underholdning til dere. Så det håper jeg virkelig jeg klarer å oppnå. Så dere er i alle fall jeg har egentlig nådd målet mitt. Jeg syns jeg lager greit og god underholdning til dere, for dere setter så stor pris på det. Og det setter jeg ja, vet du, jeg er takknemlig som bare det. Jeg har ikke ord på hvor takknemlig jeg er for at dere liker underholdninga jeg lager, og hvor mye tid jeg setter i alt det der. Så tusen takk for det. Nytt spørsmål stiller dem hvorfor jeg valgte Nordic, og var sikkert med Norwegian Screens. Jeg ble faktisk invitert av Lacho. Han spurte om jeg hadde noe nettverk. Da sa jeg nei, og så spurte han meg om jeg ville være med i Norwegian Screens 2 måneder før Nordic Open kom. Og sånn ble jeg med i Nordic. Hvilket land ville jeg bodd i utenom Norge? Jeg ville bodd da i Spania. Det er et dritkult land, og jeg digger spansk. Jeg kan litt av det spansk òg. Så Miguel er morsom. Så kommer det spørsmål om jeg har kjæreste, og om jeg er singel. Og ja, jeg har ingen kjæreste, og ja, jeg er singel. Jeg har ingen stress, eller jeg stresser ikke med å få meg noen kjæreste. Jeg stresser ikke med et eller annet. Jeg bare stresser ikke med det. Jeg tar alt det der med ro. Jeg bryr meg så særlig mye om det. Så ja, det var egentlig svaret der, da. Hvilken hobby har du? Mine hobbyer, det er da å drive med YouTube, selvfølgelig. De trene. Faktisk å drive med skole. Jeg liker ganske godt restaurant- og matfaglinja hvor jeg går på. Jeg liker veldig godt å lage mat. Så det er mine hobbyer. Og hva gjør du i fritida? Jeg trener. Trener rundt nesten hver dag. Det er en time, 2 timer hver dag. Spørs litt annet om hva som skjer i dagen. Og så gjør jeg YouTube, egentlig. Og skolearbeid. Det er egentlig ganske kjedelig liv, egentlig, å tenke noe over det. Utenom når jeg spiller sånn til YouTube. Men ellers der, så det er det jeg gjør i fritida. Ja. Og så kommer vi til det siste spørsmålet. Har du en favorittbil? Når jeg blir 18, så får jeg en Fiat Barchetta. En italiensk sportsbil, en gul sportsbil som er dritstille. Og det er da min favorittbil. Så jeg må si tusen takk for alle snappene dere har sendt meg. Hvis du også har lyst til å se meg en snap, så må du adde meg på Noravind med 0. Skal sjekke om jeg får opp Snapchaten min på iPaden min her nå. Lasta en Snapchat på iPaden her for noen dager siden, tror jeg, sånn. Og det funker mye bedre enn før. Skal vi se her, da. Alright, så der er jeg kommet hjem på Snapchat, og her er da Snapchaten min. Så om dere vil, så kan dere gjerne lage Snapchat. Skal se om dere klarer å fokusere her. Om dere klarer å se det, i alle fall. Jeg vet ikke om dere fokuserer eller ikke, for at det er ikke bare som helst kamera jeg bruker. Men i alle fall, det er Noravind med 0 på Norda. Så det er NORDAVINDEN. Så jeg er sikker på at dere legger meg til. Jeg skal se at her har jeg lagt meg til en person òg. Skal sjekke om jeg har noen Snapchat her òg. Bruker alltid å ha Snapchat her òg. 5 stykker, faktisk. Ok. Skal se streamen din. Jeg har faktisk streamet da òg, når jeg filmer inn her. Det er på søndag. Og Norøvin, grattis med 6K. Tusen hjertelig takk for det, kompis. Tusen takk. For annen står det der òg. Hva gjør du? Filmer en video. Skal vi se nå, siden jeg har masse sånne her òg. Sånn Halloween-ting. Ja. Spennende. Hei, gleder meg til streamen i dag klokka 9.30. Kan du spille Bedwars, og kan du få shout-out? Så det går veldig mye ut som det er spørsmål, da. Når skal du streame? Kan vi spille Bedwars? Bla, bla. Hva er det som server? Så jeg må si tusen takk for alle sånne spørsmål. Jeg syns jeg setter utrolig stor pris på det. Er det noe snart rett, så kan du komme i hvert fall i kontakt med dem.
Så man sier tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Dere fikk en tommel opp hvis dere ønsker mer fra samtidig å lage mer Snapchat Q&As. Hvis dere ønsker det, så sett den en tommel opp, kommenter om dere vil ha mer, abonner. Nå snakkes vi i morgen med en splitt ny video. Ha en fantastisk dag videre, og tusen hjertelig takk for seks og sammen. Nice to be back, ladies and gentlemen. Ha. Hi, where are you from? Mr. Mr. Lanzarote, Mr. Lanzarote, in my baklava.